diktsamlinga Friheten, som jeg har et eksemplar av her, har med mange av de krigsdikta Nordahl Grieg skrev. Friheten kom på Gyldendal i 1945. Og i det eksemplaret jeg har her, som er fra 1946, står det at det er av et opplag på fra 71 til 80 000. Alt i alt kom denne diktsamlinga i over 100 000 eksemplar. Det forteller hvor høyt folk verdsetter disse dikta. Fra denne samlinga skal vi høre Godt år for Norge, skrevet i desember 1940. Jack Fjelstad, vær så god. Ubegynt, aldri ferdig, er brevet vi skriver hjem. Det ble ikke satt på papiret. Vi vet det når ikke frem. Det var himmelen og havets ufølsomme rom vi skrev. Og ingen hjemme får vite at det var deres brev. Posten kan ikke ta det. Sperret er fjord og fjell. Men hjertet vårt kjenner en utvei. At vi kan gå med det selv. Nyttårsnatten i snelys går vi et sted i land. Og innover stiene sprer seg en flokk på 10 000 mann. Maskingevær og stikkbrev. Soldater og politi venter oss hvor vi kommer. Usette går vi forbi. Det er allikevel noe som Gestapo ikke vet. Medsammensvorne har møtt oss. Men det er vår hemmelighet. Kanskje er det vår barndom som sier hvor vi skal gå. Gaten og skogen og tunet der vi har lekt som små. Hvor meget de fremmede kartla, tegnet de aldri inn det landet som vi fikk rett til, kjøpt med et barnesinn. For oss er gårder i Lien og båtnøste i sin vik ord vi kan tyde fra slekten som la dem akkurat slik. Kan vi ta feil av veien? Vi sprang den i glede så titt. Vi gikk den en dag bak en kiste og lærte den skritt for skritt. Mot alt vi elsker og kjenner er det hver av oss går. Så visst som at trekkfuglbruse ikke kan stanses enn vår. Et barn vil ta oss ved hånd. En mor har visst at vi kom. Og vi er sammen i landet som vi alene vet om. Hvem av oss er landflyktig? Vårt eget folk er vi blant. Men hver av de tyske som tramper i gatene er emigrant. De strøk fra sitt land og kjøpte med andres hunger og blod nydelsen ved å herske et år, eller kanskje to. Fritt levde de bak sine grenser. Det var ikke nok for dem. Og smertens dag for de tyske er dagen da alle skal hjem. Et storhjem er det de krever. Hvor mennesker lider og dør, føler de dette er Tyskland, hvor Tyskland ikke var før. Slik blir et fedreland mistet. For intet hjerte slår rot i dette isende livsrom av urett og overmot. Seierherren er fange, sin egen erobringstrell. Vil han ha landet tilbake, må han befri seg selv. Men vi av vårt folk ble rotfast. Vi slapp ikke landets ånd. I natt skal vi komme i drømmen. I morgen med våpen i hånd. Vi kommer, men vi tar med oss en bitterhet, vill og hår, at mange må kjøpe med livet den jord som alltid var vår. Men etter den grusomme leken, som pinte, myrdet, rev ned, ber vi at landet vi elsker må gi oss kraft til fred. Volden selv må bli hjemløs når folket har funnet hjem. Og vi skal
virkeliggjøre det brevet som ikke kom frem.